seagulls were dancing all around. I woke up, what a sunrise on the sea. Such a precious gift to me. Slow pace, salty breeze, and the waves, no matter where I play. Litt høyere opp her. Sånn. Veldig bra, Mons. Du er så sterk. Jeg er ferdig nå, fordi jeg stopper med 10 sekunder. Ok, jeg er ferdig. Ok, high five. Jeg driver med undertrykk på kor. Hva er det for noe? Jeg gjør mange forskjellige triks, og så gjør vi noen ting på et stativ. Salty breeze in my lungs. Yes, high five. Få se på det.